Ok, nå får den komme ut med en nytt våpen, som da heter Suppressed AR. Det kom ut for noen dager siden. Men når det først kom ut, og hvor de lover oss spillere dødelig presisjon på våpenet, så begynner jeg å bare, fy flate! Ok, hva som skjer ikke nå? Dette våpenet, det må jeg seriøst teste ut. Og det er det akkurat jeg har gjort i dag. Hei og hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Suppressed AR blir sluppet ut på Fortnite her for noen få dager siden. Jeg har jobbet veldig masse, så jeg har ikke fått muligheten til å teste våpenet ut enda. Men forhåpentligvis får jeg til å finne våpenet her i det første matchet som jeg stiller på noen dager. Nå hørte jeg en liten luring som var her i huset, som er på samme huset. Oi, beklager, jeg lukker her. Jeg plukker opp shotgun. Jeg har i alle fall veldig, veldig høye forventninger til det våpen her, siden jeg er, for så vidt, egentlig veldig glad i suppressed våpen. Men jeg har sett veldig store forventninger, altså, når det først kommer suppressed AR. Seks på den der, da. Er jeg med nå? Jesus Christ. Ser jeg bare. Jeg tenker bare hvorfor i alle dager treffer ikke noen av skuddene her. Han der har superstar, han er nyåpne. Det er jo så nydelig. Det er så nydelig. Når liksom absolutt ingen har noe som helst. Åh! 32 i skade. 32 i skade. Kødde du meg? Kjem det enda her nå? Kødde du? 32 i skade. Våpen er jo livsfarlig, jo. Gud, så mye liv han der hadde. Altså, jeg er ikke sommer engang. Skummelt, ass. Skummelt. Så står det for eksempel på toppen der, da. Helt utrolig. Åh. Fy flate. Våpnet her er seriøst fire, ass. Ikke dele, men for en start, da, gutt. Der, vet du. Åh! Gud, sier jeg bare. Gud, Jesus. Altså, han der hadde masse... Han der hadde så mye materiale, han hadde så mye stash. At det var liksom ikke måte på. Men, i alle fall, vi har fått kapet oss nivåpene. Allerede fått 6 kill med starten her nå. Helt sjukt, altså jeg har ikke ord egentlig på hvor sykt det våpenet her er egentlig. Jeg er veldig sikker på at dette våpenet kommer garantert til å bli nerfet. En eller annen gang, det kommer til å bli nerfet. Så jeg hadde jo veldig, veldig store forventninger til det våpenet her nå. Og det... Ja, altså. For å si det sånn her, Fortnite, dere har oppfylt de kravene ganske lett og ganske enkelt. Det var mye bedre enn det jeg hadde forventet. Altså, jeg hadde skyhøye forventninger til det her, og dere klarte det med glans, ass. Men jeg skulle gjerne ha fått litt renne med meds, egentlig. Og så har det vært en kjapp her nå, så har jeg seriøst blitt så lei meg at der har jeg lagt meg ned på gulvet her nå i forskjellstilling og begynt å grine. Men, jeg skal se om denne fyren på toppen her har noe mer skjold, egentlig. Nå tok jeg jo en slurp, så jeg kommer til å få en god del. Men, det er bare helt greit. Kanskje han fikk en slurp han nå, som han på en måte spart på. Jeg tror han der så ikke... Jeg tror ikke han var en av de beste kissene heller, egentlig. Men vi får i alle fall prøve å se på hva denne fyren har hatt. Jeg er litt usikker på hvor jeg drepte han fra, men... Jeg tror det var oppe her i denne plassen. I hvert fall ikke ned, tror jeg ikke. Nei, det var vel inne å takke opp, tenker jeg. Sånn, da var det her da. Her er skjæret, han hadde fått en sniper. Kjempebra, og så hadde han selvfølgelig skjold som jeg da hadde ønsket. Kjempebra. Åh, nå ble jeg utrolig glad altså. Denne scoped assault rifle her, den kan vi bare spare. Jeg liker hunting rifle bedre enn bolten. Mye enklere å sikte med, mye enklere å skyte med. Og det kan gjøres mye raskere. Skal vi se.
Der har vi en person. Herlig, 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 herlig. Åh, jeg digger sånne matcher som det her, altså, hvor liksom starter med masse action. Bam! Det er altså 90 på meg, da. Ok, du har skjold i hvert fall. Det er så godt, yes. Ok, han snakker videre når vi fyrer der. Han bruker jappen, ja. Ja, ok, ok. Åh, Gud! Så han her er jo rene Spider-Man, han der skulle overhovedet ikke på en måte være i fight med meg, så ja. Men solen kommer jo, oi, den er faktisk mye mer nærmere enn jeg trodde, faktisk. Oh shit. Ok. For å håpe at jeg ikke møter på han der igjen. For å håpe at han faller og datter ned med de grapplene sine. Han var jo lynrask på å komme seg opp dit. Nå skal jeg bare komme meg inn i solen. Jeg har 100 av alt. Skulle ha gjerne hatt mye med materialer enn det jeg har nå, for nå har jeg seriøst lite. Altså, det er skummelt hvor lite jeg har. Her tør ikke jeg gå inn, i tilfelle hvis det er noe chaps. Prøv å være litt enn smart i alle fall. Ok. Men vi må prøve det beste nå. Vi skal prøve det beste. Dette skal vi få til, ass. Jeg skal ikke ned noe lett nå, for nå har jeg nye våpne. Fikk det i early game, fikk en god del kills, og da er vi på den. Oi, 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 oi. Jesus. Skal jeg utfordre? Ja, ok. Her kommer det 3 stykker. Plukker han ut. Kjempe. Får du til den til, eller? Nei! Og så tar du killet mitt! Og så tar du killet mitt! Tusen takk! Nå fikk jeg det killet der. Herlig. Gud, altså. Er det lovlig, egentlig? Tør jeg å gå inn her nå? Tør jeg å gå inn her nå? Jeg trenger bare en lunchpad. Det er alltid, det er egentlig det jeg på en måte vil ha. Har du noen lunchpad? Har du noen sånne greier som jeg vil ha? Mats, har du. Det takket jeg. Nei, takk det. Så lenge han ikke ser meg, kan jeg bare springe og ta det her. Kjapt, vær snill. Thank you, boy. Så nå skal jeg bare opp, egentlig. Jeg skal bare vekk fra nå. Det var ikke så langt opp jeg skulle ha. Ok, den der nede er faktisk veldig, veldig bra. Mye bedre enn jeg trodde. Kom igjen, da. Ok, du får slitt i hvert fall litt med zoen. Jeg har ikke noe mer av dere godsakerne mine. 14 sekunder igjen. Denne går heldigvis ikke så veldig fort. Se her, da. Wow, halla. Åh, kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Drep. Varte ikke du drept han der? Varte du selv ikke drept han kjappen der? Åh, Gud. Du, kompis. Du faktisk imponerer meg om han der, ass. Du ble ikke drept han kjappen der. Ja, ok. Den er faktisk helt grei. Jesus, jeg var sikker på at jeg kom til å drepe meg når jeg trappet den, ass. For jeg visste jo med en gang når han begynte å skyte der, at han skulle til å komme gjennom. Sett bare opp en trapp, da. Enkelt og greit, for han kommer til å force. Jeg vet det. Alright, boy. Alright, boy. 11 stykker igjen. Det er forståeligvis ganske liten zone. Få prøver nå, da. Vi får ta og prøve. Vi får skade han der en god del. No skin. Altså, folk er liksom inspirert av Tfue om dagene. At det liksom, det er ikke noe vits. Altså, å ha no-skin challenge er liksom, det er ikke noe vits heller lenger. Det er jo ikke en challenge egentlig jeg har tatt heller, men no-skins er god. Altså, det er ikke noobs lenger. Du ser det bare på han der. Han trenger ikke å være god, men altså, han har byggesakerne i orden med en gang, liksom. Kan ikke bare troffe den her, da. Hæ? Du kjenner den til høyre der også. Han har liksom fordelen for at han bygger, da. Så han er veldig heldig sånn sett. Ok, jeg prøver å cappe det mer høyere enn. Jeg vil ha mer hardere enn det jeg har akkurat nå. Åh, han skyver fast på meg nede i fyren her, da. Dødelig presisjon på den her, ass. Du tok ikke mitt kill nå, nei. Hæ? Du tok vel ikke mitt kill? Jeg skadet han nærmest, kompis.
Jeg får skadet han der litt randet, litt etter litt. Det tror jeg er bra. Og så døver jeg seriøst av en sniper. Kødde du? Og så døver jeg langt unna av en sniper på det der. Men hva skjer med mine sniperskudd da? Hvorfor får ikke jeg et skudd på den der? Jeg skulle bare rushe, vet du. Jeg spiller for defensivt for tida nå, at jeg er alt for redd på en måte å rushe og spille en spillesinn som jeg på en måte liker å spille. Men jeg er så redd for tida, for folk er så jævlig flink til å bygge. Jeg sier meg egentlig på en måte ferdig med matchen her, og jeg fikk testet den nye våpenet. Det er seriøst, det knust mine forventninger. Jeg håper virkelig at du likte denne videoen. Ikke alle videoer kan være en victory royale. Hvis du gjorde det, så gjør jeg gjerne en stor tommel opp. Gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og gjerne å abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før. Så snakkes vi selvfølgelig, folkens. Det gjør vi. Jeg gleder meg til neste gang. Ha det bra.